Denne presentasjonen er utarbeidet i samarbeid med Gro Berntsen og Gerd Ersdal. Vi er alle medisinske rådgivere på Nasjonalt senter for samhandling og telemedisin i Tromsø. Dette synes jeg er en god beskrivelse av hva telemedisin handler om. Jeg bruker det som et nokså vidt begrep. Pasientbehandling er i stor grad et lagarbeid. Når et sentralt ledd i laget mangler, forblir pasientens problem uløst, eller spørsmålet oppstår om pasienten skal flyttes til et annet sted der laget er komplett. Og da kan telemedisinske verktøy tilføre laget den spesialkompetansen som mangler. Og da synes jeg det er viktig å presisere at spesialkompetanse ikke nødvendigvis betyr spesialistkompetanse. I et team eller lag så er alle partene kan være like viktige. Pasientene befinner seg mye i kommunene eller i sitt eget hjem og skal altså ha spesialkompetanse der de er. Samhandling innebærer da i denne forbindelse utvikling av nye kulturer og nye holdninger for samarbeid mellom sektorer. Så er det viktig å få utviklet gode team og teamkompetanse. Og så synes vi at det er spesielt viktig at det er anledning til å se og forstå hverandres arbeidsforhold og utfordringer. Og selvfølgelig pasientens. Og her skal vi møte fru Hansen, som er en vital og oppegående dame på 75 år. Hun bor alene, enke, har barn og barnebarn som ikke bor i nærheten. Og så har hun diabetes type 2, men er ellers ganske frisk. I dette pasientforløpet som gjelder fru Hansen, så vil jeg understreke at det handler om et fullt ut adekvat og forsvarlig helsetilbud, som jeg skal skissere. Og det tror jeg er ganske betegnende for hvordan tilbudet skjer i dag, når det skjer på en forsvarlig måte. Fru Hansen har altså diabetes, og hennes fastlege er ikke helt fornøyd med blodsukkerreguleringen og vil sette henne på insulinbehandling. Det er ikke uvanlig. I den forbindelse så kommer reguleringen enda mer ut av laget, og hun får fall i blodsukker, som kan føre til føling og ustøhet, og hun opplever da å falle hjemme og pådra seg et hoftebrudd innom legevakt, og kommer da på kirurgisk avdeling, hvor de helt adekvat nagler denne hoften, og forløpet er ukomplisert, og de sender henne hjem. Når hun kommer hjem, så har hun smerter. Hun har dårligere funksjoner i dagliglivets aktiviteter hjemme. Hun klarer ikke å gå ut og handle, det er glatt ute. Hun blir liggende på sofaen og får ikke hjelp av noen. Og hun er engstelig for å ta insulinet og få mer føling. Og så ender det med at hun får det motsatt. Hun får altså høyt blodsukker. Sukker i urinen disponerer for urinveisinfeksjon, og hun havner på legevakta. Der får hun et medikament for infeksjonen, et helt vanlig førstehåndskjemoterapeutikum, men dette virker dessverre ikke mot hennes bakterier, så hun blir stadig dårligere, får høy feber og havner med en akutt forvirringstilstand og nyrebekkenbetennelse på legevakta igjen. På kvelden, legevaktslegen ser ikke at han har noe særlig handlingsalternativer annet enn å legge henne inn på medisinsk avdeling, akutt. Hun er heldig, der har de en geriatrisk tjeneste som er flinke og får tatt hånd om både infeksjonen og blodsukkeret hennes. Og når hun reiser hjem igjen, så har de kontaktet pleie- og omsorgstjenesten som skal følge henne opp. Men hun er fortsatt engstelig når hun kommer hjem. Hun er engstelig for at hun ikke skal klare å få til dette hjemme, og at hun skal havne på institusjon. Hun får angst, depresjon, får et angstanfall med tilhørende hjertesmerter,
og havner på legevakta igjen, hvor hun får da beroligende og sovemedisin og kommer seg hjem igjen, og så er hun igjen hos fastlegen til en avtalt kontroll. Ja. Hva opplever fru Hansen? Jo, hun opplever at det er mange aktører, at hun blir overført fra den ene til den andre. Det er flere aktører som behandler henne, flere forskjellige legevaktsleger, mange forskjellige i pleie- og omsorgstjenesten, ny legevaktslege, til hun omsider havner hos sin fastlege igjen, som kanskje skulle ha et visst overblikk over situasjonen. Men i dagens Helse-Norge så er det slett ikke sikkert at disse kommuniserer med hverandre. Så det er i grunn bare fru Hansen som ser hele bildet. De andre ser bruddstykker. Kontinuitet i behandlingsforløpet, det er etter definisjonen en veldig god oversiktsartikkel som jeg har oversatt konklusjonen på. Et sammenhengende, koordinert og tverrfaglig tilbud fra mange forskjellige tjenesteytere, fra ulike nivåer og med forskjellig organisatorisk tilknytning. Og dette skal altså skje over tid. Hva har vi så som kan hjelpe oss i dagens situasjon? Jo, vi har faktisk ganske mange hjelpemidler på IKT- og telemedisinsiden. Noe av det er til dels tatt i bruk, noe av det funker, og noe av det er absolutt et stort potensial for å bruke mer. Jeg skal bare nevne prosjektet Funke, som er et stort utviklingsprosjekt i hele Helse Nord. Stor finansiering fra sentrale myndigheter, hvor man får hele regionen opp og gå på meldingsutveksling. 88 kommuner, 4 helseforetak og både pleie- og omsorgstjenester, legekontorer og helsestasjoner involvert. Vi har også, altså dette vil da kunne gjøre at i fru Hansens tilfelle at disse kunne utveksle informasjon til hverandre, sånn at den ene visste hva den andre hadde gjort. Men er dette nok? Vi tror ikke det. Vi mangler fortsatt utvikling av sentrale verktøy og også å ta det i bruk. For eksempel når det gjelder meldinger, vi mangler interaktive meldinger, eller noen vil kalle det dialogmeldinger, som gjør at man kan sende sikre e-poster til hverandre, og også organisasjonsforhold, sånn at man er noen som er der og snakker med hverandre når man trenger det. Og også sending av vedlegg, bilder, lyd og så videre, som kan gå direkte fra journal til journal. Vi er lovet en kjernejournal som skal kunne si noe om hva slags medisiner fru Hansen står på. Om det er tilstrekkelig for å ha det hele bildet av medikamentopplysningen hennes helt oppdatert, det vet vi ikke ennå. Sannsynligvis ikke. Og så gjelder det synkrone tjenester, altså der hvor man er online og snakker med hverandre. Videokonferanse har et stort potensial, men er i veldig liten grad tatt i bruk i norsk helsevesen. Jeg har lyst til å bare ta og dra noen eksempler på hva vi har og hva vi burde gjøre mer av. Når det gjelder øyeblikkelig hjelpsituasjoner, så har vi i Helse Nord utviklet denne tjenesten som vi kaller for VAKE-konseptet, som står for videokonferansebasert akuttmedisinsk kommunikasjon. Det er rett og slett at man kan få oppsatt videokonferanse når det er en akutt situasjon på et lokalsykehus eller på et distriktsmedisinsk senter eller for så vidt en legevakt. Og så kan man få veiledning fra et større sykehus som har nødvendig spesialistkompetanse, hvor man kan få råd og hjelp om å stabilisere pasienten, planlegge overføring til riktig nivå, og så videre. Det er gode erfaringer med bruken av dette, senest i forbindelse med den stygge isbjørnulykken på Svalbard, hvor det kom inn mange skadde på en gang, og hvor det er et lite sykehus med bare 2 leger på Longyearbyen, hvor man hadde god nytte av å bruke dette verktøyet.
halvøyeblikkelige hjelpssituasjoner, der mangler man ganske mye for å få, få alternative løsninger. Altså, for eksempel da fru Hansen fikk denne akutte forvirringstilstanden og legevakten bare hadde, eneste muligheten var å legge henne inn. Her ønsker vi oss interaktive meldinger, spørsmål-svartjenester, for eksempel at fastlegen, legevaktslegen, sykehjemslegen og så videre, gjerne også pleie- og omsorgstjenesten, kan sende inn spørsmål til en e-vakttjeneste på sykehuset som kan svare til en avtalt responstid, og hvor man kan få hjelp til å tolke og spørsmål om nylige innleggelser og resultater av disse og så videre, kunne kanskje hjelpe til at ikke så mange pasienter må legges inn i disse halvøyeblikkelige hjelpssituasjonene. Så nevnte jeg videokonferanse. Det er jo en litt mer krevende møteform, hvor man må ha avtalte synkrone møter. Denne modellen ble utviklet på Sunnaas, og er nå en rutinetjeneste. I prosjekt var det hodeskadepasienter og pasienter med ryggskader, hvor man utfører da både møter i forbindelse med å planlegge innleggelser, og ikke minst også ved utskrivninger, hvor man skal ha pasienten ut i kommune primærhelsetjenesten, hvor man kan planlegge oppfølgingen der ute, og også følge opp pasienten helt hjem. Så har vi også behov for å følge opp pasienter, kronikerne, hjemme. Og her er det mye bra verktøy. Noe fungerer utmerket, og noe trenger videreutvikling. Vi har behov for å følge opp for eksempel de store pasientgruppene kols og hjertesvikt hjemme. Det er det verktøy for i dag. For eksempel denne danske Medcom-kofferten som Dalane DMS i Egersund har god erfaring med å bruke. Vi utvikler nå tilsvarende tjenester for hjemmedialysepasienter i Tromsø. Det er pasientterminaler som utvikles til dette formålet hjemme. Hospital IT driver med det i et samarbeid mellom Lovisenberg sykehus og bydelene rundt, hjemmesykehus for barn på Ullevål og så videre. Det er et stort potensial, og det krever også at man får sikker tilgang til helsenett helt hjem til pasienten. Nå skal jeg tilbake til dette sykdomspasientforløpet til fru Hansen. Et alternativ. For eksempel, hvis fru Hansen hadde hatt litt bedre oppfølging og tilgang til å kontrollere sin sukkersyke da hun ble satt på insulin, for eksempel støtte av en sånn mobil applikasjon med veiledning fra en diabetessykepleier, så hadde hun kanskje ikke fått de alvorlige følingene, og i beste fall kanskje ikke falt og brukket beinet. En annen mulighet er at når hun da først hadde brukket beinet og var på kirurgisk avdeling, hvis man der hadde hatt et automatisk varslingsanlegg som kanskje baserte seg på et beslutningsstøtteverktøy med et uttrekk fra journalen som anga at her har vi å gjøre med en høyrisikopasient. Denne pasienten bor alene, har sukkersyke og har falt. Er det noen forebyggende tiltak man kan sette inn her? Kanskje kan man varsle hjemmesykepleien, et hjemmebesøk. Kanskje man skal se på om det er noen fallforebyggende tiltak i hjemmet. Kanskje trenger hun en sånn fallbeskyttelse med et skjold i en bukse. Kanskje man skal sette i gang noe som kan forebygge osteoporose og så videre. Og likeledes, denne pasienten eller lignende pasienter kunne kanskje hatt nytte av at det ble etablert et team rundt henne på plass før utskrivelse, at hun også hadde tilgang, at disse kunne snakke med hverandre. Det finnes
flere løsninger her. Didi Gammen kommer etter meg og skal snakke om en løsning som heter WebChoice, så jeg skal ikke foregripe dette. Men dette kunne også kanskje vært en aktivitet som kunne bidra til et alternativt pasientforløp. Og til slutt, da pasienten først hadde fått en alvorlig komplikasjon med akutt forvirringstilstand, og legevakten satt der på kvelden, kunne han for eksempel kontaktet medisinsk avdeling og sagt at sånn og sånn med denne pasienten, og så kunne man blitt enige om at nei, vi trenger ikke legge henne inn. Hun kan observeres noen dager i en korttidsobservasjonsenhet, og så følger vi henne opp sammen. Og så kunne hun fått behandling i nærmiljøet. Hvis det hadde vært noen av disse funksjonene på plass, kunne noe av disse komplikasjonene i pasientforløpet hennes vært unngått. For eksempel ikke hoftebrudd, ikke urinveisinfeksjon, ikke forvirringstilstand, ikke innleggelse i geriatrisk avdeling, ikke så mange legevaktsbesøk, og ikke minst en bedre kvalitativ situasjon for pasienten, fru Hansen, med mindre angst og større egenmestring i hverdagen. Hvordan vil vi komme til en sånn alternativ plan B? Det er mange skjær i sjøen, og jeg har ikke det hele svaret på det. Departementet har en veileder i hvordan kommuner og foretak skal nå inngå samarbeidsavtaler i forbindelse med samhandlingsreformen. Og i denne så forutsetter man at partene tar i bruk elektronisk kommunikasjon og meldingsutveksling. At de også tar i bruk telemedisinske løsninger og videokonferanse. At de tar i bruk felles utvikling av organisasjons- og kompetanseutvikling. Men så vidt jeg ser det, så er det store hindringer av juridisk og økonomisk art. Og for å få til alternative løsninger, så er utfordringene selvfølgelig teknologiske. Det må utvikles dette verktøyet på systemnivå, men også er utfordringene store når det gjelder å lage organisasjoner som er villige til å jobbe på disse nye måtene. Og som jeg sa før, det handler om holdninger og måten man er villig til å jobbe på. Nye måter å tenke på. Og så er det veldig viktig selvfølgelig med at det forankres, og da er ikke bare på høyere administrativt nivå, men etter vår erfaring like viktig at det er en god forankring helt nede i de kliniske avdelingene og hos de utøverne som skal utføre tjenestene. Så kan man utvikle felles prinsipper, men man kommer aldri unna at man også må gjøre i stor grad lokale tilpasninger, altså skreddersøm. Og så skulle vi ønske oss at man kunne få anledning til, sånn som vi har det store funkeprosjektet, et stort utviklingsprosjekt på disse måtene å jobbe på for å utvikle disse løsningene. Så da sier jeg takk for oppmerksomheten.